Sånn kan en helt vanlig dag på biblioteket på Medieskolen være. Veldig få, eller som i dag, ingen studenter som benytter seg av biblioteket. Ja, under de största delarna av året så är det ganska lite folk här, men i examensperioder då blir det vara lite mer folk. Men sett över hela året så är det ganska beskedent antal personer som blir det vara här. Dersom tilbudet skal bli brukt i større grad, er det i hvert fall én ting som studentene mener må på plass. Administrasjon, kanskje, som kan hjelpe oss å finne bøker. Det er ikke bare elevene på Medieskolen som savner en bibliotekar. Ja, skolen har jo som mål at få inn institusjonsakkreditering, at man blir akkrediterad som høyskole. Og for å kunne få det, så måste man ha et bibliotekstilbud som då inkluderer en bibliotekar. Så att det är någonting som vi jobbar aktivt med och är nödt att få på plats inom ganska kort tid.